Takk, Jan Erik Vold. Dette må vi vel kanskje også på en måte kunne si var et dikterisk eksperiment. Er du enig i det? Nei, det var et dikt. Nå er vel alle dikt eksperiment i den forstand at man aldri riktig vet hvor det og som kommer ut av diktet når man begynner å skrive på det. Men dette var jo ganske enkelt i språk og sånn, så det er vel ofte det som avgjør hva vi kaller for eksperiment eller ikke. Det. Når du sier at hvert dikt er et eksperiment, mener du da noe i retning av at hvert dikt må ha sin form? Ja, det er jo klart, ellers så ble det jo ikke det diktet. Så det.